Jeg forstod statsråden dit hen at eventuelle nye prosjekter måtte baseres på en teknologi som først var kvalitetssikret på Mongstad etter 3 år. Og det er vel i så måte kroken på døren for et gasskraftverk med rensing i Elnesvågen. Så det var i og for seg oppklarende, om enn ikke spesielt oppmuntrende. Men jeg har lyst til å spørre statsråden om det er noen grense. Eller la meg begynne med å si, jeg deler statsrådens ambisjon om at vi skal rense Mongstad fullskala. Men er det noen grense for hva fullskala rensing av Mongstad kan koste, før statsråden legger prosjektet på vent? Og er den kostnaden som regjeringen anslår på 20–25 milliarder innenfor eller utenfor den grensen? Ja, aller først så hadde det vært hyggelig om representanten Astrup ikke hadde lagt ord i munnen på meg, for jeg mente ikke å si det som han sa at jeg hadde sagt. Jeg mener at vi nå går inn i et arbeid der vi skal kvalifisere en teknologi. Noe av det arbeidet skal skje på Mongstad. Vi vet at det skjer andre ting andre steder i verden. Det ville ha vært veldig rart om vi ikke trekker den kunnskapen inn i det videre arbeidet og i de beslutningsprosessene som skal gå i Norge. Så når det gjelder hva som er grensa for den endelige kostnaden, vel, den grensa er det Stortinget som kommer til å trekke. Det regjeringen har sagt at vi skal legge frem et beslutningsgrunnlag for Stortinget i 2016, sånn som det ser ut i dag. Da vil det være opp til Stortinget å si om man ønsker å gjennomføre det eller ikke. Altså, det er Stortinget som er bevilgende myndighet. Vårt mål er selvsagt helt klart, og det er å få ned prisen. Fordi at dette er nødt til å være anvendelig, ikke bare i Norge, men også i andre deler av verden. Og la meg avslutte med å si at det kan godt hende, som komiteen nå innstiller, at det blir en høyere pris på det første anlegget. Taletid er ute, og da skal representanten Astrup få anledning til en replikk til, så kan det svares ytterligere. Vær så god, Astrup. Takk, president. La meg først beklage overfor statsråden hvis jeg har misforstått ham. Han gjentok svaret 2 ganger, og da trodde jeg hadde forstått, men det var altså over denne representantens evne til å ta inn over seg det statsråden sa, så jeg beklager det. Når det gjelder svaret, så oppfatter jeg da at statsråden, hvis han kan bekrefte det, da sier ja til at man kan gå i gang med rensing av andre gasskraftverk i Norge før det er gått 3 år, og uten at teknologien er kvalitetssikret på Mongstad, og det er i så fall positivt. La meg også spørre statsråden en gang til om det er sånn at det etter statsrådens mening er sånn at en kostnad på 25 milliarder kroner er akseptabel for rensing av Mongstad. Statsråd Borten Moe. Takk, president, for å ta det første først. Jeg håper vi nå er enige om hva jeg sa og ikke. Det er faktisk opp til enhver å søke om å bygge gasskraftverk i Norge. Det er denne regjeringen for, så lenge man renser fra dag 1. Det vi har forpliktet oss til å være med og finansiere, derimot, det er gjennomføringen av testsenteret og kvalifiseringsprogrammet på Mongstad. Og utover det så har jeg nå varslet at Gassnova kommer til å gå inn i sitt videre arbeid med et bredt mandat, et bredt tilfang av teknologier, og det er kunnskap som vi alle har nytte av. Når det så gjelder mine målsetninger og regjeringens målsetninger med Mongstad, så er det å gjennomføre prosjektet. Det er Stortinget som endelig skal ta den store og endelige vurderingen på grunnlag av et beslutningsgrunnlag som vi ennå ikke har. Ambisjonen min er, president, å få ned prisen. Og så må vi vurdere, når vi er der, hva som er forsvarlig eller ikke. Det kan hende at det der er en sum som er forsvarlig, hvis det betyr at vi løser de globale klimautfordringene. Hvis man kun løser Mongstad, så er det i hvert fall gjenstand for nærmere debatt.